Tror dere best til å danse dere? Jeg. Nei, det, nei altså det, det vanskelig å si det. Jeg tror hun kom til å lære koreografien fortere enn meg, men jeg tror jeg bedre enn danse. Hvorfor tror du det? Fordi at jeg for første så jeg raskere, jeg sterkere, jeg mer spretten. Jeg her mer vet jeg. Derfor tror jeg det. Egentlig. Men kommer dere til å føle at dere konkurrerer veldig hardt mot hverandre? Nei, det tror jeg ikke. Altså jeg kommer til å være, altså ryker jeg og Alex får fortsette videre, så kommer jeg bare til å være veldig glad på hans vegne. Jeg kommer bare til å bruke alle pengene mine på å stemme på han, fordi at ja, jeg vil jo at han skal nå lengst mulig, og jeg vil at jeg skal nå lengst mulig. Men vi kommer til å hjelpe hverandre masse. Mm. Men altså dere noen kjærestepar som skal være med. Tror dere kommer til å bli noe sjalusi i forbindelse med dansepartner og så videre? Jeg har tenkt litt på det. Altså hun skal jo faktisk stå helt inntil en annen 3-4 timer hver dag, så kan hun. Plutselig hun faller for en danser, jeg vet ikke. Så jeg, nei, ærlig talt. Jeg vet ikke. Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror at vi kommer jo til å måtte tilbringe mye tid med denne partneren. Men jeg tror ikke jeg kommer til å forlate han for en danser. Det tror jeg ikke. Du vet aldri. Nei, men Alex, ærlig talt, herregud. Men fordi, altså tror du kommer til å kjenne på litt sånn sjalusi? Egentlig ikke. Nå vet jo jeg hvem dansepartneren hans er, og jeg kjenner jo hun litt, så jeg tror det skal gå veldig fint. Spennende. Men hva er målet deres med å være med? Er det liksom å komme i form, bare bli flinkere til å danse? Altså, hva er målet? Få verdens beste brudevals. Det var det jeg håpet du skulle si. Nei. Oh my god. Slutt med det der. Vi vil jo bare bli dritflinke, lære masse. Og komme lengst mulig. Ja, så det liksom sånn at jenter elsker, altså gutter elsker jenter som kan danse, og jenter elsker gutter som kan danse, så hvorfor ikke lære å danse? Nå har jeg en heftig mulighet på å lære meg å danse, og ta det med videre i livet.